Alle kan komme til å ha perioder med nedsatt lyst i løpet av livet. Det er likevel skambelagt for mange å innrømme det. Den som har nedsatt lyst kan føle på et press til å ha sex, noe som aldri gir mer lyst. Mange kan kjenne på et savn, men er usikre på hvordan de skal ta tak i det. Partneren på sin side kan kjenne på en usikkerhet, siden det ser ut til at den de er glad i, ikke lenger har lyst på en. Føler man at parforholdet lider, eller at man ønsker å gjøre noe med det for sin egen del, så bør man snakke med en fagperson om det. Årsakene til nedsatt lyst kan være sammensatte, og det er viktig å kartlegge hva de kan være. Utifra kartleggingen er det ulike øvelser og prosesser jeg som seksolog vil anbefale. Det er aldri for sent å ta tak i lystproblematikk, så ta gjerne kontakt i dag.